Har ikke du også merket det, at du blir stiv og støl i skulder og nakke, og ikke minst arm? Her er noen få øvelser som du kan gjøre for å lette på det. Først litt helt sånn, slapp av, og bare henge og dingle litt, noen få sekunder. Og så setter man selv opp armene ned, og så er det skuldrene som skal bearbeides. Og skuldrene skal langt, langt, langt frem, og så skal de heise så langt opp de kan, og så langt bak slik at skulderbladene sier hei, god dag, hvordan har du det bak der? Og så er det ned igjen. Og så er det pånn igjen, frem og opp med skuldrene uten å ta ryggen fremover, og ned igjen. Og så er det frem igjen, og opp med skuldrene, og langt, langt bakover, og ned igjen. Og så er det den siste gangen, frem og opp, og langt bak, så du virkelig kjenner at det strekker. Nå smører vi skulderleddene så godt, og det føles mye bedre allerede. Så skal vi ta en liten pusteøvelse. Og det er opp med skuldrene så langt opp, helt opp til ørene, hvis du når helt opp. Og så ned, pust ut. Og så pust inn, og hold litt, og strekker godt, og ned igjen. Det kjennes litt bra. Og nå skal vi ta helt til slutt og strekke nakken. Og da tar vi og legger hodet litt over på siden i 10 sekunder, strekker godt. Og hvis du ikke kjenner at det strekker, så tar du en annen posisjon, slik at du er sikker på at du kjenner her, at her strekkes det godt ut. Og nå er det omtrent godt 10 sekunder, så da tar vi sakte over på den andre siden og strekker godt ut, sånn at du kjenner at det strekker her. Og hvis ikke, så bare finner du en annen posisjon. Og så naturligvis så må du komme en mobil-SMS akkurat mens vi er på med dette, men det skal du ikke bry deg om. Så her tar vi bare og slapper av og strekker, og så er det opp igjen, og så tar vi en rask liten sånn. Og etter dette 2 minutter tar du bare, så er du et nytt menneske, du får en fin dag. Lykke til!